Hallo, folkens! Nå er vi... Jeg er hos søskebarnet mitt i dag. Jeg har sovet hos søskebarnet mitt. Jeg har vært våken i 35 minutter, cirka. Klokka er nå cirka 9:30. Jeg har våknet siden 10. Og jeg sitter da her. Jeg har suttet litt på telefonen, så jeg har kledd på meg. Og så... Ja, kom igjen! Jeg skal bare hente den. Ja, vær så god, kom inn. Ligger den her, da? Ja. Gidder du å lukke døra, Bjørn? Ja. Ja, takk. Ok, så jeg sitter her i PC-en. Det er feil vei. Fint vær ute. Tidlig på morgenen. Nei, kom, ikke så tidlig. Jeg er skikkelig tidlig. Jeg tenkte jeg skulle sjekke litt på PC-en. Det er PC-en til skolen mitt, for det er en skolen mitt sitt rom, siden den lå i improen, ikke sant? Så jeg sitter her og... Oi, noe varsler og greier. Bare se her. Den sensitivity på min sånn, da. Tiger Girl 24, ja. Elsker deg over alt på jord, vet ikke hvordan. Oi, jeg trykket feil. Jeg vet ikke hvordan jeg skulle overleve uten deg. Ja, ja, ha subscriber på det. Jo. Tjå, oi, jeg vei, sånn. Så jeg sitter her da, i PC-en, til jeg skulle se. Så jeg tenkte, hun spurte om jeg kunne subscribe på, så jeg tenkte kanskje, skal jeg se hvordan det ser ut da. Så vi kan gå inn på. Nå har jeg ikke noen videoer. Det er jo litt kjipt. Så hva om jeg spiller litt eller noe? Ja vel, favoritter. Det lå det var som en video om meg. Ja vel. Ja vel. Se her. Det er Bye Tiger. Ja, på engelsk. Det var masse videoer av meg, og det er noe sånn innimellom der jeg har vært med, ser jeg. Det her er litt awkward. Det er veldig awkward, egentlig. Det er liksom 34. Den spillelisten med 34 videoer, og det er bare meg i. Det her blir awkward, egentlig. Så ja, jeg tenkte jeg skulle sitte her litt, og så vet jeg ikke helt hva jeg gjør etter hvert. Så, ja, ja, frokost, yay, frokost! 20 minutes later. Yes, folkens, da har jeg spist frokost, og så var det det der i sted. Oi, hva spiller du da? GTA. GTA, men så skjedelig. Neida, det er ikke så skjedelig. Ja, men tilbake til det jeg sa, det som skjedde tidligere. At dere, og dere, oi, jeg er så lekkere oppover. Og det er et eller annet, jeg vet ikke hva det var for noe, men vi kan jo se om det har skjedd noe mer. Skal vi sette kamera der imens, sånn, slipper jeg å holde kamera, ikke sant? Oi, jeg har lagt ut en video, ja. What? Fra skogen. Hva er det for noe, liksom? Ok, det der, det er creepy, ass. Hva faen skal jeg gjøre nå? Særlig liksom, se her. Det er fra jeg var i skogen i går. Det er sykt creepy, hva skal jeg gjøre nå? Hva skal jeg gjøre nå? You know reklame. Vil du finne på noe eller game med? Add meg på Skype, TigerGirl24. Skal vi prøve å adde på Skype? Se hva som skjer i dag, Skype. Later. Se der da. Da er du på Skype. Der liksom. Det er gul. Fokuser. Plant, takk. Ok, vi adder ho. Eller han, jeg vet ikke. Se, jeg adder han. Avventer kontakt for børsel. Så kommer jeg tilbake etterpå for å se... Om hun godtar, så ja, snakkes. Ok, folkens, her sitter jeg. Hun har godtatt meg, som dere ser der. Og jeg tenkte kanskje jeg skulle prøve å ringe. Jeg er ikke helt sikker, egentlig. Men jeg tenkte kanskje vi prøver å ringe, og så ser jeg hva som skjer. Vi bare prøver. Se. Ok, vi ringer.
La på igjen. Ok, jeg skrev hallo. Jeg ser om jeg svarer da. Hvem er du? Det her er sånn, det er egentlig ganske mindfuck. Så... Ok, og svarte jeg. Jeg elsker deg. Kan vi treffes? Ok. Treffes? Skal jeg treffes? Nei. Det her er litt creepy. Jeg svarer ja. Jeg sier ja, når vi ser hva som skjer. Ja, hvor, da. By the way, hvordan fikk du Skype min? YouTube? Ok, det er sykt. Du skriver. Og jeg er spent. Dette er creepy, ass. Det er litt sånn, se der, da. Jeg står bare for place der oppe, liksom. Hylta-huset. Hvor er det ene, da? Åja, shit, det er det der som ligger i Hylta-skogen. Ok. Når? Ok, det her er litt sjukt. Jeg er litt creepy hatt nå. Jeg aner ikke om det er. Jeg kan være en jævla idiot. Hun er veldig koselig jente. I don't know. I kveld. Når i kveld. Jeg vet i hvert fall at jeg skal ta meg kamera hvis jeg drar litt. Det er helt sikkert. Så forberedt dere på en fin lang vlogg, klokka 6 eller noe. Ok, det er greit. Ok, det er greit. Se her da. Ok, det er creep, ass. Men jeg kommer til å ta med en kamera, og så tror jeg kanskje vi ses der etterpå. Jeg er ikke helt sikker. Jeg kan vi ses der. Så, ja, vi snakkes. Yes, folkens, vi er tilbake, og se hvem jeg fikk med meg på turen. Ja, folkens, Ned Rumle her. Jeg bor egentlig bare en time unna her, så Ole tok oss og sendte meg melding på Skype og spurte om jeg ville komme. Han sa bare noe, han skulle møte noen folk. Hvem skal du møte egentlig? Jeg vet ikke. En fan, tror jeg. Ok. Men så selveste Ståle fra de to, liksom. Men det er det huset her, eller? Jo, jeg mener det er det greiene her. Jeg er ikke helt sikker. Hva faen vet du? Har du egentlig snakket med den personen? Heldig. Ikke noe spesielt. Men så du den sten som fløy der? Ja. Var det stein? Ja. Det var litt sånn, fy faen, jeg må komme. Klart å gå, det er jævlig rotig da, folkens, så litt, det var litt vanskelig å gå her. Her er det en trapp. Er det en trapp der? Vi får gå ned den da. Ok, folkens, her er vi. Tror du går ned først. Gidder du å banke på, eller jeg er litt skeptisk? Jeg står her. Ok. Skal vi gå inn her, eller skal vi vente? Shit. Faen, jeg går ikke inn der også, bare se. Ok, går du inn? Nei, jeg går ikke inn her. Det er jo helt mørkt. Hallo? Hallo? Nei, faen, jeg er borte. Satan, hva var det for noe? Hallo? Ok, jeg går ikke inn her. Faen, altså, det frister noe jækelig å gå inn der. Ok, er det noe? Jeg vet ikke, ass.
Er det lys der? Da var det i hvert fall en lysbutt. Hva faen? Hva faen? Okay. Okay, går du inn, eller? Ja. Ja, blir du med, eller? Nei, nei, nei. Ta med deg kamera, du. Okay, venter du der, eller? Ja, jeg venter oppe her. Ja. Bare husk å ta frem noe lys eller noe når det går lenger. Ok, folkens. Hvis jeg du hører noe... Så kommer du på tape? Ja, så mamma, jeg er glad i deg og det, så... Ja. Spørs om jeg kommer. Ok. Bare ta det her, ta på lys. Ja, shit, jeg skal finne på det. Det er ganske mørkt der inne, så... Ja vel, greit. Lykke til. Heldig. Jeg står her oppe, ja. Ja, gå der, du. Kosta. Takk. Ok, folkens. Shit, kommer det nå. Jeg bare legger litt kamera. Der. Jeg må bare komme meg opp her, folkens. Ole? Ja? Hører du meg? Ja. Ok, bra. Bare pass på utenfor, du. Ja, jeg står der. Er det noe her? Nei. Så er det så jævlig mørkt da, folkens. Skal jeg bare få på telefonen her, lys. Helvete. Jeg blir jævla pusten, altså. Hvis det skjelver litt nå, så sorry, men... Se... Der, ja. Fader. Sånn. Hallo? Ok, det her føler jeg meg ikke trygg på. Nei, faen. Oi, shit, jeg går litt tilbake. Jeg klarte det. Der da. Hallo? Fy faen! Faen! Hvem er du, spurte jeg? Slipp av! Hvem er du? Er du Tiger Girl 24? Nei, hvor faen er det? Faen! Slipp av, du kvarmer! Si hvem du er! Er du ho? Nei, drit i faen! Slipp! Ole! Si hvem du er! Hvem er du? Jeg er stålig, for faen! Jeg vet jo faen ikke hvem Tiger Girl er! Slipp av, bare! Hvem er du? Hva er yrket ditt? Hva er yrket? Jeg er YouTube, for faen! Helvete! Jeg har slått på litt! Hva er det? Du skremmer livskiten ut av meg! Shit, helvete! Ok, la meg få opp på kamera. Hva tror du du gjør? Hvem er du, da? Gammel YouTuber. Hva faen gjør du? Jeg har slått på. Fett deg. Hva faen er det som skjedde nå? Du sikker. Shit! Det har skjedd før. Hva faen? Ole! Hun er i området. Hva faen? Ta ikke her! Hva faen, det lukker seg. Hva faen er det her Ole nå? Hei, hei, hva skal du? Finn noe jævla pizzeri, da. Hva faen, Ole? Ja, bare kom! Hva faen er det der? Jeg vet faen ikke. Tiger! Å, faen! For en... Helvete, folke! Hei, vent da! Visste! Å, helvete! Hva faen var det der, Ole? Nei! Hva faen snakker du om? Hva faen? Hva skjedde? Jeg møtte han personen der. Vi følger etter. Hvem er det? Jeg har ikke peil. Nei, du, vent da! Nei, vent, vi skal bare snakke. Hallo. Hallo. Hva fikk deg, eller gå inn der? Jeg ble bare ble med. Ole, hjelp meg bare holde. Få han, slipp meg. Slipp. Ok, slapp av, ok. Slapp av, vi skal ikke gjøre noe. Ok, bare slipp av. Hva gjorde dere her? Slapp av. Ja, ikke gå. Hva gjorde dere her? Bare vent. Ok. Da. Gå der. Gå der. Ikke sant, jeg driver med YouTube. Det ser du kanskje. Og så... Ser du oss. Så var det. Det var en eller annen jente, jeg vet ikke. Sikkert. Kommenterte på videoen min. Masse sånn, kan du se på kanalen min sånn. Så jeg inn, så var det en lang spillliste. Og ja, alle mine videoer. En eneste spillliste. Hva langt var det? Og så gikk jeg ned og spiste. Frokost, og så kom jeg opp igjen. Ja, ikke gå. Vent. Da hadde jeg lagt inn en video. Hadde hun lagt inn en video. At jeg gikk opp i skogen. Jeg ante ikke, jeg visste ikke. Jeg var ute i skogen og gikk. Og så, brått så er det video av meg. Helt ut av det blå. Så ser jeg i beskrivelsen at det står at den har beskrevet ut for gøy. Ja, men blå, si det. Vi kom bare for å møte henne. Ja, vi kom for å møte henne. Hun spurte om å møte henne.
Ja, vent da, kan vi sette oss ned? Jeg er jævlig sliten. Hvor kan ikke du fortelle da? Greer, du stopper! Nei, jeg har kommet tag i gulv. Slopp opp! Ah! Det var bak, det var ok, men kan du fortelle oss hvem er Taigugge? Og hvem er du? Ja, hvem er du? Og hvorfor? Hva skjer? Du holder kveldtak på meg. Det er Ståle, jeg er Ole. Hvem er du? Vi sier at hun ble tatt ifra YouTube, eller YouTuberet, tok ifra mange visninger og hun mistet abonnenter. Så nå prøver du å drepe dem. Hun vil drepe alle fuckings YouTuberet. Hver eneste en. Å faen. Hva som så torturerer hver fuckings en. Ja, men... Hva mener du liksom? Er det noe vi burde gjøre? Det er noe vi burde gjøre. Tror du ikke det? Tror du ikke det? Bli med. Ok, skal vi bli med? Vent. Skal vi bli med? Jeg vet ikke. Ok, vi blir med. Men film. Jeg vet du blir med meg! Ja da! Fy faen, han er litt psykos. Jævlig nervøs på det. Ja, jeg vet ikke. Kanskje han har det. Ja, jeg har det. Film. Slå av det kameraet! Ja, slå av det kameraet! Ok, Oli, skru av kameraet, sa jeg!